Hei alle sammen, og velkommen tilbake til en helt ny video her på kanalen. Og i dag så skal vi skaffe oss drager i Minecraft med command blocks. Dere vet jeg elsker command blocks, tydeligvis så elsker jeg det i hvert fall, siden jeg har veldig mye videoer av det for tida. Men jeg ønsker da å få min egen drage. Og vi har da, hvor mange drager er det? Vent da der. Ok, så jeg vet i hvert fall at det er en drage som heter TNT-dragen, det er magma-drage, altså lava-drage, det er is-drage. Du har en vanlig grønn drage som da spruter ild, litt sånn som... Vent da, er det egentlig noe... Hva er det egentlig Ender Dragon gjør? Det husker jeg ikke akkurat nå. Jo, han skiter sånn fireball, sånn. Men det er i hvert fall fire typer drager som jeg kom på hittil, som er i denne commanden. Så i overworld, jeg tenkte vi skulle spawne inn det. Noen ganger så er det en sånn vanlig command, dere må gjøre hva dere vil her, og så må dere cope i den der... Ok, den commanden. Be right back. Så, da har vi kopiert commanden, og den første commanden, det er to commander du vil trenge. Det er en som er selve commanden, og så er det en for å liksom decrease lag. Så her er command nummer 1, boom. Og så tar vi den, yes. Der også kommer en sånn fin maskin. Og så er det en resource pack, så jeg skal laste ned den, og jeg skal skaffe den andre commanden til å gjøre det litt mer lagfritt. Så be right back, jeg skal fikse alt det nå. Så da har jeg pastet inn commanden for den der, hva heter det da? Den lag-greia, det er det greiene her, tror jeg det er. Så jeg har tatt den andre commanden nå, eller det er alt det dritet her, er liksom den commanden som er for minimal command block lag. Den lagde ikke noen maskiner, bare whoop, forsvant, puff, ferdig. Og så har jeg lastet ned resource packen som du trenger. Det gjør du bare ved å gjøre rett og slett klikke på. Når det her popper opp etter du har laget den maskinen, den grønne maskinen rett foran oss, så klikker du på den grønne linken her, så vil den ta deg til hvor du laster ned resource packen. Så, da får du en resource pack som ser slik ut, More Dragons resource pack. Du skal bruke den, for ellers så skjer det samme som skjedde med aliens, at de så ikke akkurat ut som romvesener, for å si det sånn. Hvis jeg høres litt tett ut nå, så er det fordi jeg har vært litt sånn småsjuk, altså litt sånn småforskjøla, litt sånn ekkel. Men jeg håper jo at det skal gå bra. Er det noe vi skal klikke på her, eller? More Dragon, It's Sender. Hvis dere lurer på hvor dere får tak i fete commands, gå på It's Sender på YouTube. Knall, ass. Og der også er det vanlig et right click to destroy the machine. Ok, så her. Nå tror jeg vi bare gjør sånn som det her. Det er en command jeg har pastet. Denne gjør bare at vi kan spawne inn et drageegg i denne verden. Boom. Nei. Så da tror jeg kanskje, jeg tror jeg kopierte litt feil, siden jeg tror jeg hadde et mellomrom her. Der er egget. Perfekt. Dette er et egg, og vet du hva du gjør da? Da går du inn i inventoryet ditt, og så finner du da, hva heter det for noe? De der. Nei, de var jo her nettopp. Hvor var det de her da? Der. Disse hayballsa. Du tar de. Hiver de inn. Er det ikke sånn her da? Jo, der ja. Perfekt. Og så får du sånn fint rede. Og hvis du vil gjøre dette, hva skal jeg si, vanilla, så kan du vente på at det skal klekke, men siden jeg er en bitch, så skal jeg bruke en command som gjør at det klekker litt fortere, siden jeg ikke orker å vente på at det skal klekke. Så da skal jeg gå og kopiere den, så be right back igjen. Nå ble det veldig mye be right back, men det blir ikke så mye mer etter det her. Jeg skal bare få ting på plass, ok? Ok, nå er jeg nok en gang tilbake. Nå håper jeg dette blir siste gang jeg blir tilbake, siden jeg vil bare bli ferdig med å komme tilbake. Vent litt grann, nå trenger vi å bare set time, set day. Og siden jeg tabba ut og inn bare av Minecraft, men se hva som skjedde her. Her er det sånn at egget mitt ble borte. Ja. Så det jeg tenker er at vi gjør sånn her, boom. Og så gjør vi sånn her. Og så gjør vi sånn her, den nye commanden som er sånn, da bare speeder jeg opp hele driten, så puff! Hva skjedde nå? Ok, la oss prøve det igjen. Boom. Boom. Ok, vet du hva? Boom. Boom. Hvor er disse dragene? Jeg skjønner det virkelig ikke.
Ja. Det her var jo ikke helt riktig, tror jeg. Skal vi se her. Nå er det et eller annet rart som skjer her, altså. Det er veldig rart. Vet du hva? Jeg skal gå ut og inn. Og så skal vi gå inn igjen i drager overalt verden, som jeg lagde for denne lille commanden. Og så må vi copy alt inn igjen, siden det tenkte ikke jeg på da jeg gikk ut og inn der. Så vi skal fikse ting. Jeg skal sjekke nok en gang om det har gjort noe feil, som jeg pleier å gjøre. Så, jeg har lært litt mer siden sist, dere, og det er litt vi skal gjøre her. Det vi må gjøre er at vi rett og slett må give Valde dragon egg, er det sånn? Der, så fikk vi et drageegg. Og vi må rett og slett spåne inn en drage, og vi må ta liv av han. Så det gjør vi her borte. Jeg gidder ikke å ødelegge redstone-maskinen for dette. Og så trenger vi 3 emerald blocks. Skal vi se her om dette her. Og da spawner denne dritten her. Og jeg tenker at siden vi er cheesy bastards, så skal vi ta den i creative. Så sånn her ser dragen ut. Og denne her fløy ikke så mye, altså. Det var jo ganske elendig, faktisk. Oi da, den her, har den bugga seg, eller hva er dette her? Ja, får bare... Jeg får stå her, ja da. Og så prøve å ta liv av han. Ja da, dette er gøy. Er det mulig egentlig? Hvorfor har han bugget seg? Beveg deg, bro. Men jeg tror kanskje han ikke beveger seg fordi jeg er creative. Det er Nei, der! Der! Nå går den! Og der tok vi liv av han. Se på dette her. Og her fikk vi da det drageegget vi så sist. Skal du lage mer lyd, eller skal du lage mer lyd? Ok. Sånn, ikke sant? Vi hiver inn det her. Kom igjen nå. Der, ja. Fint. Og siden vi ikke orker å vente, så gjør vi sånn her. Jeg ser commanden vi skal ha her. Det er slash scoreboard players set at e997. Sånn. Det er egentlig commanden, men vet du hva, se her, det går fint, siden nå har vi den bare i clipboardet vårt. Ja, nå... Nå skjedde jo det greiene igjen. Og egentlig da, så skulle den dragen da spåne noe greier for oss. Ikke bare dø. Har det greiene spånet, det skulle egentlig komme en slags tann, eller hva jeg skal si her. Vi prøver det der med emeralds igjen, ok? Siden vi prøver å ta liv av flere drager til vi får det til. Vi bare tar en stack, og så ser vi hvordan det går. Vet du hva jeg egentlig? Jeg fant ut at det var en bug. Jeg så det på Itzenders sin video, at det her er egentlig en flyvende gris. Det er litt interessant da, at dette er en flyvende gris. Men vi skal sørme meg få vår egen drage. Kom igjen nå. Dø. Jeg vil ha min egen drage. Kom igjen da. Jeg har ikke tid til dette her tullet ditt. Spawna du noe nå? Der! Vi fikk en dragon claw. Og da trenger vi da en stick. Ok, vi trenger en stick. Siden det du skal lage er, vi skal lage en sånn der, hva kan man kalle det da? Hvordan kontrollere drager greier. Dette er et dragon claw spear. Det gjør at vi kan bruke alle abilityene til dragene etterpå. Så, da bare gir vi denne her et lite rede. Vi speeder det opp. Hvor er dragen? Sånn seriøst liksom, hvor blir det av dragen? Åh, så gøy. Men sånn seriøst, hvor er dragen? Siden dette her virker ikke rett, liksom. Det er et eller annet gærent her. Så det vi må gjøre da, er at vi rett og slett må gjøre sånn. Og så gjør vi sånn. Nei. Vi gjør sånn. Vi gjør sånn. Og vi gjør sånn. Vet du hva? Er det mulig? Hva er greia? Ok, nå må vi se her om resource backen er aktiv. Ok, så gjør vi sånn. Ok. Og så skal vi ta den på igjen. Og så sjekker vi om det funker. Hvis ikke, så er vi bare... Da er det fucked, ass. Da er det no chance in the world.
It's gonna happen. Herregud. Er det mulig? Ok, her. Ok. Vi trenger mer haybols. Heyday. I'm so funny. Ok, og så tar vi den der fine speed-commanden. Bare boom. Ok, vet du, vi gjør det helt nærme her nå. Nå orker jeg ikke å kødde mer. Ok, og så speeder vi. Boom. Du, er du seriøs du også, eller? Oi, hva har skjedd her? Hvorfor vil ikke det her funke nå? Dette gir ikke noe mening for meg. Vet du hva? Da skal vi spawne inn den grønne dragen, og så skal vi ri den grønne dragen. Jeg skal ri deg, bitch. Jeg vil ri deg. Kom igjen, da. Du er min. Du er min. Du er min. Åh! Hva skjer med deg, bro? Hva er det? Jeg slår deg. Tem deg. Hva er dette? Det var noe crazy greier. Jeg tror dette er det mest crazy jeg har sett noen gang. Sånn helt ærlig talt. Hvilken drage er det som flyr sånn som det her? Hva er dette? Der ja, takk skal du ha, kompis. Kan jeg sitte på ryggen din nå? Vet du hva? Vet du hva? Jeg skal teste noe. Jeg vet ikke om dette her egentlig... Jeg tilhører modden, men jeg skal prøve å saddle deg, bitch. Jeg skal oppå deg. Hva skjer om jeg gjør sånn her? Nei, det går ikke an å stå på deg. Vent da, jeg skal prøve igjen her. Nei, det går ikke. Vet du hva? Screw it, vi er ferdig. Jeg orker ikke mer av denne bouncy nighten her. Altså, vi snakkes i morgen neste video. Og håper dere koser dere. Det blir mer zonen. Det kommer en Clash Royale Chili Challenge. Den er hot, for å si det sånn. Og så snakkes vi i neste video, lager. Ha det bra. Husk å like, kommentere og abonner. Mwah.